God kveld, god ettermiddag, god morgen, god natt, hvem vet. Vi på Marrapanna, Unnsøy i Fredrikstad. Siden jeg var så negativ til den variable ND-filtret sist gang, så skal vi prøve igjen. Så vi går for litt lange eksponeringer. Hav, generelt vakker natur. Så bli med, så sjekker vi ut hvordan den variable filtrene fungerer. Skal gi dem en ordentlig sjans før vi kommer med noe endelig resultat. Jeg har også en sånn mini-unboxing, eller unbagging blir det egentlig. Som dere skal få se senere i videoen, så bare følg med, så tar vi det da. Så den unboxinga, eller unbagginga, som jeg snakket om, den kommer her. Jeg får ta den før vi begynner å ta bildene, for da ser dere jo alt hva jeg bruker. Jeg har investert. Her har vi da Benro. Og selvfølgelig så har jo jeg pakket opp der fra før, så det blir jo ikke så spennende, men skal vi se. Her har vi et nytt stativ. Jeg har brukt et gammelt videostativ som jeg arvet veldig lenge, og nå har jeg da altså byttet ut det. Så det blir spennende å prøve. Ok, etter litt om og men så har vi da fått opp stativet. Litt uvant med kulhode og allting. Jeg er alltid vant til å måtte justere vatere etter beina. Så det blir litt nytt. Skal vi prøve å få av den her. Det er helt gul. Sånn, den kan vi ikke ha på, fordi den her passer da ikke på med ND-filtret. Det skal sies at jeg har et helt klart glass på beskyttelse utenpå der ennå. Her er da den. Sånn, da er det på. Så skal jeg ta med dere bak kamera her, så skal dere få se hva vi prøver å få til. Vi skal få se på da hva jeg har tenkt her sånn, og jeg har da ND-filtret på så å si det mørkeste, uten at jeg får med da den krysset som kom i enden av justeringen. Da har vi satt opp her sånn. Dere så jo setupen, det er ganske lavt. Og vi prøver da å få med den strandkanten bort her sånn med kjella, og vi kjører da lang lokkertid for å få da et slørete vann. Det er vanskelig å se hvordan resultatet blir sånn på den skjermen bak her nå. Og jeg legger dem selvfølgelig med sånn som jeg alltid gjør etter at jeg er ferdig å bable. Men jeg håper det kan bli en kul effekt da med den blåskjærige stranda her sånn, og så og havet videre utover. Da er vi da på ISO 100, F11. Det er da for å få klarhet gjennom hele bildet, og også hjelper til å få det ganske mørkt. Da ender vi på 15 sekunder lokkertid. Og ja, som vanlig 2 sekunder selvutløse, for da slipper jeg å ta i kamera akkurat når han begynner å ta bildet. Sånn. Som sagt, det ser kult ut nå, men vi får se da. Og dere får jo se det nå om 3 sekunder, hvordan det her ble. Så vi kjører på. Vær så god. Det er også veldig spennende å få prøvd ut nye stativet. Benro.
Så får vi se. Det kommer uansett å være nydelig i forhold til det gamle jeg har hatt. De har gjort sin nytte det også, og takk for det. Men kulehodet en luksus som jeg ikke egentlig helt fatter hvorfor ikke jeg har gjort før. Men sånn er det nå. Nå vi på vei ut mot tuppen av Merrapanna, kanskje vi kan kalle det. Rett bak meg nå så har vi Søsterøyene, og det ytre Oslofjord. Jeg tenkte jeg skulle prøve å gå utover her for å se om jeg får noen flere bilder. Vi går oss en tur utover, så tar vi en titt. Bli med du vel? Ja, fint. Men vi skal rekke en til, så følg med. Siste av det som en av solnedgang. Det kan du se her. Tenkte da refleksjonene i den lille dammen som her sånn. Den som her. Vil gi en kul effekt av mot havet som bak der, så vi får prøve det. F9. Vi... Ja. Tror kanskje vi tar to. Vi tar en på ett sekund. Et halvt sekund. Vi går for den. Kjører enkel fokusering bare midt på vanndammen der, for dere som kul, så viktigst at den blir klar. Da får vi faktisk en liten sånn slør på vann her da. Det her er da uten det ND-filtret. Vi er på tur da, så kan vi jo ikke noe annet, så håper jeg den her ikke er knust. Skal vi se. Ja da. Må vi jo kose oss litt, ikke sant? Da har vi da presskanne kaffe. Og vi har da en yoghurt. Det er ikke så ofte jeg har med presskanne kaffe på tur. Men litt jåleri skal det jo være, ikke sant det? Før jeg rysler hjemover, så begynner det å bli rimelig mørkt, og så håper jeg at det var verdt. Da skal jeg ta meg en kaffe og en yoghurt før jeg går hjem, så det blir kveldsmaten i dag. Tar jeg her ute, foran den her utsikten. Husk å trykke liker. Kommenter gjerne hvis det noe du vil spørre om, eller hvis det noe annet du lurer på. Og abonner selvfølgelig, så ses vi neste gang.